Sarpsborgfestivalen. Tenk, for første gang kommer vi i Violet Road dit, og det er første gang det arrangeres også. Ja, stemmer det. 28. august ses vi der. Vi skal bare mokke unna litt snø her i Tromsø, så vi kommer oss av gårde. Det fyres. Oh! 28. august, ta det! Vi ses!